TV Vannesfjord er på pletten der det skjer. Vi står utenfor inngangspartiet til Vannesfjord sentralskole, og her ser vi at det har vært gjort et betydelig hærverk. Ja, herr Bjørn Hesselberg, vaktmester, er det her... Hva du sier når du ser sånn som det her? Nei, hva man skal si til sånt, han blir jo helt målløs når man ser noe sånt. Hva de kan finne på. Det der er jo rett og slett herverk. Det er jo sånne armerte ruter. Er det bare så det, slå inn, eller? Det er jo armerte ruter, men det er jo ikke dermed sagt at det er uknuselig. Det er lett å knuse med en stor ting. Det som er armeringen, den er jo bare for å holde rutene sammen. At det ikke skal splintres og gå i tusen knas. Men det der ser jo fryktelig ut. Ja, det gjør det. Det måtte være en stein eller staur eller noe etter at du måtte ha brukt her, ser det ut til. Ja, det ser ut som at det er en trestaur de har brukt. Stein er det nok ikke. For da har vi sko sett steiner her omkring, men det er nok en stor trestokk de har brukt. Det er søndag i dag, og altså det er natt. Vi har fått melding om at dette måtte ha skjedd i natt, mellom etter klokka 12 og før klokka 4. Har det noe sammenheng, tror du, med at det har vært ungdomsklubb? Ja, nå skal man jo ikke si noe for tidlig, altså, men det er jo noe som har skjedd før. At jeg har fått melding om søndagen, at det har vært ruteknust her i Inngangspartiet. Og for hver gang så har det jo vært ungdomsklubb. Så man kan jo holde til den... meningen at det kan bli gjort, men det skal man jo ikke si på forhånd. Nei, du har rett i det, men i alle tilfeller så er det forferdelig trasig å se at det finnes folk her i bygda, om det er unge eller gamle eller hva det er noe, så er det forferdelig trasig at, ja, at det er noen som skal ha fornøyelse og glede av å gjøre noe sånt. Ja, du kan så si, du har så rett. Hva skal vi gjøre for oss å få slutt på det her? Nei, hva skal man gjøre med sånt? Man har jo prøvd før å snakke til de angående herverk her på skolen. Men det ser ikke ut som det hjelper for to øre. Nei, det er vel, vi vet ikke om det er elever eller om det er andre. Nei, det har du rett i det. Nei, vi får kanskje prøve å snakke og vise det her nå på TV-en, og så får folk bli oppmerksom på hva som skjer av og til. Ja, det er fint at du tok opp det der, Anne. Så hele bygda får se det. Ja, men for det er jo helt sikkert noen få som ødelegger for mange. Det ja, det er jo det. Det kan være bare en og to som ødelegger for hele bygda, så å si. Og det er jo ikke voksne folk som går og gjør det der. Det skulle man jo ikke tro. Skulle ikke tro det. Nei. Vi vet jo ingenting. Det er jo ungdommer. Det er uten tvil. Du tror det? Ja, det tror jeg. Ja, da sier vi takk. Vær så god.